Sulitjelma ligger i Fauske kommune i Nordland fylke, ca. 35 kilometer fra bunnen av Skjærstadfjorden. Mot øst er avstanden ca. 10 kilometer til svenskegrensen. Det første mannfunnet ble gjort i 1858 av samen Mons Petter. I 1886 ble forekomstene overtatt av den svenske industrimannen, konsul Nils Persson. Fortsatt står bebyggelsen på Jakobsbakken, en gruve som var i drift i 72 år, fra 1896 til 1968, og som produserte 4,5 millioner tonn råmalm. Fremdeles står det rester etter det gamle kaianlegget på Hellermo, som var endestasjonen for den første jernbanen i 1892. Den største delen av bebyggelsen ligger på nordsiden av det 11 kilometer lange langbane. Glastunes er det første stedet vi kommer til. På det meste har stedet hatt i overkant av 3000 innbyggere, med ca. 1800 ansatte. Nå bor det ca. 1100 mennesker i Sulitjelma. Den første kirken ble bygget i 1899. Et sagn forteller at den dagen det ble satt spir på kirketårnet, skulle stedet forgå. Spiret ble kjøpt, men det ble aldri satt opp. De første nybyggerne slo seg ned her i 1848. De kom over fjellene med familie og buskap, og ryddet seg gårder ved østenden av langbanen. Det var den gang stor furuskog i dalen. Den gamle smelthytta fra 1894 er nå en del av et gruvemuseum, hvor vi har samlet redskaper og annet utstyr som har brukt gjennom tidene. Disse to kranene kommer fra Skjønstå, som var endestasjon for jernbanen frem til 1937. Herfra gikk det båter som dro prammer med svovelkis, sinkkonsentrat og blisterkobber nedover øvre vann og nedre vann til Finneid. Vi er nå ved gruvebadet og skal følge et skift ned i gruva. Det er ca. 40 minutters faringstid fra badet og frem til arbeidsplassene. Første etappe går med tog ca. 1,4 kilometer frem til Robins sjakt. Robins sjakt er fullprofilboret med diameter 1,83 meter. Den er 420 meter lang med et fall på 58 grader. Den transporterer passasjerene fra nivå pluss 60 til nivå minus 233, det vil si 233 meter under langvann, som er gruvas nullpunkt. Hastigheten er 1,5 meter per sekund. Det er plass til 36 personer per tur. Fra bunnen av Robins sjakt kjøres det igjen med tog ca. 500 meter frem til Kjell Lund sjakt. I Kjell Lund sjakt kjører så arbeiderne med skråsjaktheisen ned til sine respektive nivåer hvor produksjonen foregår. Det første som må gjøres når en kommer frem til arbeidsplassen, er å renske hengen. Sten Kjellhaug rensker heng på stuffen minus 309. For å nå opp står han i skuffa på lastemaskinen. Dette er et arbeid som stiller store krav til vurderingsevnen. Er høyden for stor for håndrensking, må boreriggen brukes som renskemaskin. Vidlund Larsen borer ned løse partier før hun begynner med salveboring med sin hydrauliske borerigg Atlas Copco Boomer 115. Dette er den minste typen hydrauliske rigg i gruva. Den har to bommer med Copp 1032 borhammere. Salvelengden er 3,6 meter. Dårlig sideberg og høyt bergtrykk gjør det nødvendig å sikre heng og vegge med fjellbolter. Kåre Hansen og Lars Lunde har boltet et kort påhugg på minus 400. Riggen de bruker,
en Atlas Copco Promec TH563 er beregnet i bolting og langhjulsporing. Den har en bom og arbeidsskruv. Riggen kan betjenes fra arbeidsskruven. Det settes årlig opp 12 000–15 000 fjellbolter. De fleste er 2 meter lange, men enkelte partier må sikres med 3 meters bolter. Boltene trekkes i bunnen av hullet med en Farex ekspansjonshylse. Bolten gis en viss forspenning når den settes opp. Til dette brukes en luftdrevet musikkvekker. På ekspansjonshylsen tjukker i feste, tåler bolten en belastning på 14 tonn. I en synk på nivå -412 er Tormod Haugland i gang med salveboring. Riggen er en Atlas Copco Boomer 120. Det er en hydraulisk toboms-rigg med kopp 1038 bordhammer. Salvelengden er 4,5 meter. På et normalt profil bores det ca. 60 hull for sprengstoff og 2–4 grovhull i kutten som ikke lades. Stort bergtrykk gjør at hullene som kommer i de svakeste partier i stuffen, vi klemmer sammen. Disse må lades med en gang salvene er ferdigboret, hvis det skal være mulig å få en sprengstoff. På grunn av dette lades salven umiddelbart etter at den er ferdigboret. Hovedsprengstoffet er anolitt. Anolitt består av kunstgjødsel som er blandet med litt dieselolje. Arne Georg Stålen kjører laderikken en Katt 930. Ladeapparatet har en beholder som rommer 300 liter sprengstoff. Anolitten blåses inn i hullene med trykkluft. Det brukes noen el-tennere. De føres inn i bunnen av hullet med laderslangen. I tørre hull brukes det ikke primer. I hull med vann brukes det granitt og 32 mm rørladninger. Etter sprengningen starter en lang og ressurskrevende transport av malmen ut til knuseriet og flotasjonsverket. På nivå -400 laster Per Oddmund Bjørnmyr med en Wagner SC8. Dette er den største last- og bæremaskin vi har i gruva. Det brukes også Wagner SC5 og i enkelte tilfeller Wagner SC2 til lasting fra stuff. Malmen fra dette driftsområdet samles i en stikksjakt. Mye vann skaper store problemer med å holde akseptabel veibane. Belastning i store åpne rom
kan lastemaskinen fjernstyres. I bunnen av styrtsjakten lastes malmen opp på en dumper type GHH-25. Lastmaskinen en Jarvis Clark 500E. Den elektrisk drevet. Kabelen ca. 108 meter lang, og driftsspenningen 660 volt. Dumperen laster 25 tonn og frakter malmen 500 meter fra nivå minus 417 opp til nivå minus 352. Mesteparten av veien fast dekket. Sterkeste stigning 1-8. I dag det Stein Harald Nilsen som laster og kjører dømperen. Dømperen har en 12-cylindret Deutz-motor som yder 320 hk. På nivå minus 352 tømmes malmen i en ny styrtsjakt, kasse 6. En stavelist på toppen skal hindre at store steiner går ned i kassen. Disse vil skape problemer når malmen skal tappes ut i sjaktvogna. Kasse 6 rommer ca. 800 tonn. Stein som blir liggende på listen blir knust med en Ramer 600S hydraulisk hammer. På nivå minus 309 kombineres bruken av nytt og gammelt utstyr. Malmen lastes opp med vagene SC2 og fraktes ut til kasse 4 i Kjell Lundsjart med diesellok og vogn. Her det Vidlund Larsen som laster i synken under minus 309 med en vagene SC2B. Malmen tømmes direkte i en 4 kubikkmeters vogn. Når hun ser størrelsen på orten i bakgrunnen, skjønner hun at det ikke tåles noe stein høyere enn vognkanten. Thank you.
Kato Samslett er lukkkjører. Lukket er et 3-tons levanlukk. På det meste hadde bedriften ca. 60 lukk av denne typen. Vognen tømmes i klasse 4 i hjelp av en luftsylinder. I dag var det feil med sylinderen, slik at en luftholde må gjøre jobben. Det har vært plasset ut malm fra dette nivået siden 1964. Etter at halve skiftet er gjort, er det tid for en matbit. Her er de som arbeider i dette området, samlet i spisesalen, på nivå minus 396. Det diskuteres alt fra de daglige problemer i forbindelse med jobben og til hendelser ute i den store verden. Trygve Wennberg stikker under for å få opp stemningen. Verkstedet på minus 396 reparerer og vedlikeholder maskinene i dette driftsområdet. Tore Bentsen og Terje Strømdal er i ferd med å demontere en maskin som skal ut av gruva og opp i dagen. Maskinen må deles i mindre deler, så det skal være mulig å flatte den opp til lunsjakt og utstålen. Albert Aasen ligger under en boomer 120 borerigg og reparerer en overlekkasje. Det er ikke like enkelt å komme til overalt. Vi er nå ved kasse 6 i Kjell Lundsjakt. Her tappes malmen ut i skråsjaktvogna, som tar 9 tonn. Kjell Lundsjakt har dobbelt spor. En vogn går opp når den andre går ned. Når det heises opp malm er hastigheten 4 meter i sekundet. Sjakten er 900 meter lang med et gjennomsnittlig fall på 36 grader. Heismaskinen er østtysk og ble tatt i bruk i 1960. Senere er den modernisert flere ganger. Den drives av en 650 hestekrefters elektromotor. Dybdeviserne på manøverpulten viser heiskjøreren Ole Brandstegg, hvor vognene befinner seg. Heisrommet fungerer også som kontrollrom for hele gruva. På toppen av sjakten går vognen opp i en tippbukk, og malmen tømmes i kasse 10. Denne operasjonen er TV-overvåket ved heisrommet. Kassen er ca. 40 meter lang og rommer 900 tonn. Fra kasse 10 tappes malmen ut i 4 kubikkmeters vogner, som laster ca. 8 tonn. Hvert sett består av 9 vogner. Rolf Johansen er i dag lukkkjøren
og betjener nå den luftdrevne tappeluka. Det elektriske loppet på 9 tonn er fjernstyrt på laste- og tippeplassen. Fra klasse 10 er det cirka 1 kilometer ut til råmalmsentralen med grovknuseren. Ved hjelp av en hydraulisk sylinder kippes vognene i en matelomme. Her er det også en stavris med hydraulisk hammer i tilfelle en storstein har lurt seg med. Lokkjøreren betjener også innmatingen til knuseren. Grovknuseren er en morgårdshammer AR-120 kjeftknuser. Under knusingen kan malmen fordeles i 4 siloer, hver på 400 tonn. Skiftet kommer ut etter endt arbeidsdag. Malmen transporteres opp fra siloene på et 900 mm bredt transportbånd til knuseriet i dagen for videre knusing. Over transportbåndet henger en magnet som fanger opp stålbiter. Båndet går med en fart av 1,2 meter i sekunde og har en maks stigning på 1-4. Kong Håkon har tatt sin signatur på denne, og knuseren har derfor fått navnet Kongen. Det er en Morgårdshammer kjeftknuser type AR9, 1000 ganger 750 mm. Til høyre for kongen er finknuseren, en Simons konknuser, 5,5 tons standard medium. Fra knuserne går malmen på transportør til sikten. Magnetene henger over beltet for å fange opp stål. Malmen siktes i en morgårdshammer sikt. Overtørrelsen fra sikten går til finknuseren. Under fylling av siloene blir tatt prøver av malmen. Karl-Erik Storjord splitter en prøve for å få en mer håndterlig mengde. Prøven blir levert til laboratoriet for analysering. Ut fra analysen bestemmes reagenstilsatsene i flotasjonen. Hovedartsmineralene er kobberkis, sinkblende, svovelkis og delvis magnetkis. Malmen holder fra 1,5 til 2,5% kobber, 0,3 til 1,6% sink og 15 til 25% svovel. Laboratoriet utfører også sikteanalyser og bestemmer prosent fuktighet i produktene. Haldis Pettersen foretar splitting av prøvene. Prøvene gjøres klar for analysering. Etter at skift- og døgnprøvene er klargjort, kjøres de i et atomabsorpsjonsfotospektrometer. Det tas også en del kjemiske prøver. Alle prøvene fra en måned blir samlet og analysert. Analysering av svovel utføres på et eget svovelapparat. Dette er på toppen av de 6 lagringssiloene, som hver tar 1400 tonn. En fordelingsvogn fordeler malmen i siloene. Denne kan flyttes fra operatørplan. Hver morgen blir tonnasjen siloene målt. Karl-Erik Storjord foretar denne målingen med en slenglampe, der meter med meter i godset angir tonnasjen.
4 utmatningsbånd fra råmalmsiloene leverer godset til et transportbånd som går til dagsiloer i oppredningsverket. Fra dagsiloene mates det ut på 4 materbånd. Disse har regulerbar hastighet og er styrt av rågodsvekten. Malmen blir matet inn på primærmøllen, som er en stavmølle. Det benyttes 75-80 mm staver, og forbruket er 0,4 kg per tonn. Foruten vann tilsettes kalkmelk i innløpet til møllen. Prosent faststoff holdes på 70-75. Godset males slik at 23% har en kornstørrelse mindre enn 0,075 mm. Godset fra utløp av stavmøllen blir prøvetatt av en automatisk prøvetaker. Ut fra denne prøven, som er en døgnprøve, blir innholdet av kobber, sink og svovel i rågodset analysert. Vi kaller det som kommer ut fra møllene for pulp. Pulpen fra stavmøllen og kulmøllen går til en 8-tons salapumpe, som pumper den opp til en skålplasserer med 4,5 meters diameter. Den har til oppgave å skille det tilstrekkelig nedmalte gods fra det gods som er for grovt og males om igjen i kulemøllen. Vi er nå kommet til flotasjonshallen, der flotteringen foregår i 3 kretser. En for kobber, en for sink og en for svovel. I forgrunnen er kobbergråvaskerne, og i bakgrunnen ses pumpeledningen som bringer godset fra møllehallen. Måleverdier og signaler fra anlegget er ført frem til et kontrollrom. Erling Tore Olsen har sin arbeidsplass her i dag. Prosessen kan delvis overvåkes og til en viss grad reguleres fra dette rommet. Kalk brukes som pH-regulator. Kalkmateren doserer ned til stavmøllen, og en del går til sinksystemet. Ut fra analysene av råmalmen tilsettes de forskjellige reagenser. Hovedmateren for kalium-amylksantat har justerbar hastighet slik at mengden kan reguleres. Flotering av kobber er første trinn. Flotteringen foregår i salaceller type BPF-240 på 7,72 kubikkmeter. I første celle holdes pH på 11,8. pH-meteret er et viktig måleinstrument i flotasjonen. Kjemikalier og luftbobler får kobbermineralene opp til overflaten, hvor de skummes av og ned i konsentratrennen. Fra kobbergråvaskerne blir pulpen pumpet til renserne. Konsentratet inneholder nå ca. 29% kobber. I kompressorhallen er kompressorer og vakuumpumper plassert. Lavtrykkskompressorene leverer luft til flotasjonscellene, og vakuumpumpene suger ut luften fra vakuumfiltrene. Kondisjoneringstankene blir brukt for å blande pulp og reagenser. Foruten kalk tilsettes i sinksystemet kaliummetylsaltat og kobbersulfat. Forbruket av kaliummetylsaltat er ca. 177 gram, og kobbersulfat ca. 59 gram per tonn råmalm. Også i sinkhetsen brukes det salaceller. pH-verdien i første celle holdes på 12,0. I motsetning til kobber, som har en grønn farge, er sinkkonsentratet en sjokoladebrun farge. Fra gråvaskerne blir pulpen pumpet til sinkrenserne. Sinkkonsentratet inneholder nå ca. 50% sink. Avgangen fra sinkkretsen blir pumpet til svovelkretsen, som er siste trinn i flotteringen. Cellene som brukes er Sava BFR 300, 3,2 kubikkmeter. pH-verdien i første celle endres til 6,8 ved bruk av svovelsyre. Forbruket av svovelsyre ligger på ca. 1,5 kg per tonn råmalm. For ukjente ser det ut som det koker i flotasjonscellene, men pulpen i cellene er kald. Det er derimot luft som tilsettes i bunnen av cellen, og skumreagens som lager boblene. Fra de 3 flotasjonskretsene går godset til 3 fortykkere, dagtanker, som er første trinn i avvanningen. Godset går ut i bunnløpet og pumpes opp til vakuumfiltrene. I bunnen av fortykkerne er rørverket. Vakuumtrommelfiltrene er annet trinn i tørkeprosessen.
undertrykker trommelen for godset til å sette seg fast på duken. Fuktigheten etter filtrering på 89% i kobberkonsentratet og 6-8% i svovelkonsentratet. Filterkaken blir tørkblåst av filteret ved hjelp av trykkluft som blir tilsatt et kort øyeblikk. Tredje tørketrinn elektrisk. Svovelkiskonsentratet inneholder for høy fuktighet. Det må derfor tørkes. Dette gjøres i en elektrisk indirekte oppvarmet rørtørker med maksimal effekt på 750 kW. De ferdige konsentratene blir transportert ut til lagersiloene. Godset skrapes av og ned i siloene, som har en kapasitet på ca. 100 tonn. Fra siloplassene blir svovelkis og sink lastet på trailere og kjørt til utskytningshallen på Finnær, ca. 36 km. Kobberkonsentratet, som blir laget til eget lager i Sivitkilma, blir lastet opp med hjullaster og fraktet til Finnær. Traileren kjører her ut fra kissiloen og turen til Finnær er begynt. Bil og henge tar ca. 30 tonn med seg per tur. Kobberkonsentratet blir transportert på transportbånd til konsentratlageret, som den røde bygningen. Tidligere gikk konsentratet i smeltehytta. Den stoppet produksjonen i 1987. Vi er nå kommet til Finnær, der utskytningslageret ligger. Trailerne blir tømt, og transportbånd fører produkten til lageret. Lagringskapasiteten i sinksiloen ca. 30 000 tonn, og i sinksiloen ca. 900 tonn. Nå gjenstår bare båttransporten videre til mottakeren. Gruveproduksjonen stoppet 30. juni 1991 etter flere års ulønnsom drift. Ekkoet etter 104 års kontinuerlig drift har opphørt. Stillheten har senket seg over gruvene og uteanleggene. Kjellene har gitt fra seg ca. 25 millioner tonn malm. Det finnes fortsatt uanede mengder ertsmineraler igjen i Sulitjelma.